Stígur það, komnaði stöður í langja. Fyrstokka, já. Segða, námiðla tampu í tóttir hulti. Lít fór hulti kongsja, voru í lít í veginn på vann og bossa. Så det handler om å finne den balansen av en engasjement, energi og ro og klokskap. Og her går det litt i ball for brannspillerne. Og det ender med frispark Haugesund. Spennende blommer. Ja, det er fantastisk god frisis. Flink til å utfolde. Har masse selvtillit. Kommer til å plage benkene til Haugesund. Får også hjelp. Da har Wolfen han spiller ute til venstre. Enjoy. Så kommer innlegget. Kampbille Håland, minst av alt, ønsker seg mange innlegg i boks. At Haugesund kan spille på styrke med sine. Viser god balanse her. Ole-Didrik Blomberg. Som har løst et problem på Brann. Castro ute, var jo ute allerede på Marbella. Og har vært ute en måned, var nesten to. Og blir ute en måned til. Det er klart der har Brann en forsterkning i vente. Men jeg tror Blomberg kommer til å beholde sin posisjon. Spørs det da om høyre siden kan komme i gang. De prøver her. Rasmus og Børsti. Så var det første eksempelet på gjenvinning høyt i banen. Det ble banen aller beste. Det er nesten sånn at de visste at banen ble villig på gangen bare for å kunne gjenvinne. Skåret masse mål på det i fjor i Obos-liga. Kort tid etter å ha gjenvinnet banen. Ja, det står med Båfinne. Han har en hengig bøy bakom. Som var foretrukket egentlig forrige sesong, men som har vært lysk operert i vinter. Og som er ganske langt unna. Så Båfinne må levere. Og så er Brann i trøbbel. Kom ingen ny spiss inn. Det handler jo litt om klubbdriften. Eine Heggebø må få en sjanse. Her sitter han, klar til å bidra. Nå skulle du vente den som skulle spilt i stedet for Båd Finne til denne vinteren, som hadde nesten vært Erling Brød Haaland. Og han er nett tilgjengelig på hans budsjett. Og Båd Finne har vært så god, det som har vært at Bergsland har gjort. Ja, det er sant. Det er også denne mannen. Alla Wolfen, som viser sagelt forståelse, og han ser den og blåser i forbør Brann, og forholdet uteblir. Det spørs om de beholder denne venstrebenken en hel sesong. Han har ambisjoner om U21 slutspill. Der er det tøff kamp om plassene, men Alla Wolfen er sugen. Det er fem å bli den kampen.